Programmet presenteres av Scandic og Norsk Tipping. Velkommen til Porsgrunn og andre kvalifiseringsrunde til Lerøy-serien. Vi skal følge innspurten mot plassene I seriespillet med Klæbu, Hercules, Nærbø og Toten. Dette neste generasjon håndball. Simen Lyse, hva betyr det med tanke på deres utvikling som spillere at det finnes en slik nasjonal serie for yngre spillere også? Det betyr ganske mye, tror jeg, for vi ganske lite lag I Trondheim. Så det ikke så høyt nivå på lagene I Trondheim som det fra Oslo spesielt. Så jeg tror det har egentlig ganske stor betydelse. Og, ja. Men det har ikke gått helt veien for dere. Ja, hva tenker du om denne siste kampen nå? Vi må prøve å få med oss en seier hjem. Ja. Jeg mener vi bør slå Toten egentlig utifra resultatene. Og så skulle vi egentlig ha slått Hercules, så vi ganske nærme. Hvordan angriper dere en siste kamp som egentlig ikke har noen betydning da? Vi må gå ut I en kampen her som vi gjør I alle kamper. Og prøve å vinne. Og kjøre på tempoet vi bruker å gjøre. Ja, første kampen vi skal ta for oss I dag, det kampen mellom Toten og Klæbu. En kamp som ikke betød all verden, Magnus. Nei, begge disse lagene hadde jo tapt sine kamper mot Nærbø og Hercules, og var jo faktisk dessverre ute av denne kvalifiseringen til Lerøy-serien. Men kanskje litt overraskende for dette Klæbu-laget da, som blant annet har mange spillere som vant Petter Wessel Cup på et Strindheim-lag tidligere I år. Flere spillere da, som har vært innom på landslagssamling og også skal spille Skan Iberico-turneringen da, om litt. Ja, vi ser her at det Klæbu som tok føringen I kampen. Klæbu I grønt, mens Toten spiller I blått, og en fin scoring der av nummer 40, Vemund Jonsrud. Det jo da altså Simen Angel Haugen, som spilleren som har tatt ut til landslaget, og skal spille Skan Iberico, turneringen da som går litt senere I høst på Hamar, som da har Norge skal spille mot Sverige, Portugal og Spania. Trønderne til pause der med 3 måls ledelse. Det Klæbu som har føringen, eller hadde føringen I denne kampen stort sett hele veien. Går opp, like opp der til en 6 måls ledelse. Nå det nok en gang Klæbu som gjør noen pene mål, men det bra fighting her av Toten også. En redusering der så vi. En ny redusering for Toten, San Alexander Dynagiri, som satte 2 kjappe mål. Kjempeflott for dette Toten-laget som kommer fra en litt mindre plass, da, og flott å få kommet seg ut og for spillerne også få vite seg fram litt til I resten av Norge, da, håndball-Norge. Asani med nok en ny scoring der, var nok ganske så fornøyd med den, men det ender til slutt da 25-30 til Klæbu. Så det bare å gratulere med seier I kampen som egentlig da ikke betød noen ting. Vi skal raskt over til kampen om Pulli-seier, og vi har tatt en rask prat med en meget optimistisk Jesper Johan Gulliksen. Hercules, litt hjemmebanefordel. Hva tenker du om dette møtet med Nærbø nå? Det jo et av de sterkere lagene I Norge. Det spennende nå. Begge har 2 seire, men det blir 3 seire for Hercules I dag. Ja, hva skal til for at det blir fullklaff her nå da? Ja, vi løper de I senk. Vi har sterkere forsvar, og vi tar de på hver duell. Hva målet med tanke på årets Lerøy-serie? Topp 1. Det seier eller ingenting? Ja, det
nummer én som gjelder i år, og det kommer vi til å klare. Bare lykke til. Tusen takk. En meget optimistisk Gulliksen der altså, og før vi gir dere kampen, så skal vi bli kjent med årets nykommer og venstrebekk i Grundigligaen. Hei, jeg heter Helene Grigstad Pauske. Jeg 20 år og kommer fra Lommedalen. Jeg spiller i dag i Danmark for FC Midtjylland, og jeg med på det norske rekruttlandslaget. Nytt høydepunkt så langt å rykke opp med Stabæk. Og så selvfølgelig å ha vært med på VM i Moskva på juniorlandslag. Jeg liker godt å se på guttene egentlig, for jeg har litt samme spillestil, det hører jeg folk si. Så det jo Mikkel Hansen og Karabatic er jo veldig mitt formidler, kanskje. Min heia-gjeng familien, først og fremst. Og så har jeg selvfølgelig noen veninner som støtter meg og heier på meg. For meg så betyr det at det ren idrett. Det skal ikke være noe juksing, og alle skal stilles på lik linje, uansett idrett, egentlig. Og det gjelder også håndball. Jeg har lyst til å nå så langt jeg kan, og se hvor god jeg kan bli. Om det om noen år, eller langsiktig eller kortsiktig, det får bare tiden vise. Ja, en meget spennende spiller for fremtiden der, Helene Fauske. Det blir spennende å se hvordan hun gjør det i fremtiden, altså. Vi skal over til kampen mellom Hercules og Nærbø. Og her var det litt mer som sto på spill, Magnus. Ja, det var rett og slett en puljeseier da. Begge lagene videre til seriespillet. Men det er klart stor prestisje å vinne i puljen sin også. Nærbø, som jeg her ser med blå og hvite striper. De vant jo faktisk Bring-serien i fjor da, og jo da i hvert fall på papiret et av de sterkeste lagene i Norge i dette årskullet her da. Til pause så står det altså 14-12 til Nærbø. Ja, ikke veldig overraskende det kanskje, men bra jobba av Hercules-laget da i denne første omgangen. Ja, Nærbø kommer godt i gang i andre omgang og går rett opp i angrep da og skårer, men Hercules er faktisk nære en liten utligning nå av nummer 27, Jørgen Verge. Nydelig mål der, så vel kanskje ut som å ha tråkket på strek, men det ble i alle fall et mål. Men Nærbø-laget, de var sterke og slapp liksom ikke Hercules helt til, og det nærmeste var vel faktisk den ballen midt i ansiktet på keeperen. Skulle faktisk vise seg å være det nærmeste de skulle komme utligning da. Ja, det så ikke pent ut, og se på dette her. Jeg tar en aldri så liten salto. Den verdt en liten sakte film av den. Keeperen står helt sjokkskadet i mål der og skjønner jo ikke hva som traff han. Fantastisk gjort. Ikke bare fikk han ballen i ansiktet, men han ble satt ut veldig der av den straffa også. Det jo nærmest en nydmykelse for så vidt det der, men Hercules, ja, opp til 1920, men som du nevnte altså, de kom aldri helt opp, selv om det var kun ett mål mellom dem en periode. Nærbø opp til 21-19 i sluttminuttene nå, og ny perleskåring av nummer 7, Henning Lea Knudsen. Henning er jo faktisk den eneste av disse gutta som er på juniorlandslaget, da, eller LM00-landslaget, som det så fint heter. Ja, mot slutten av kampen så ser vi at det var Nærbø som virkelig styrte spillet her. 25-20 helt mot slutten, og blir plukket der det skuddeforsøket til keeperen. Ja, det var jo faktisk en fantastisk redning det der. Når vi ser nå på slutten, så er det er nesten et litt tafatt Hercules-lag som kanskje har skjønt da, at det er dessverre et tap her. Kjetil Johansen har plukket en god del mål der i de siste sluttminuttene. Hjelper vel heller ikke da at Hercules fikk en 2 minutter mot slutten.
Men Hercules da klarte å fullføre fint der. Ja, nydelig. Pen avslutning da for Hercules. Og det blir en aldri så liten redusering. Dette var vel nummer 26, Petter Myhre, som tok denne lille perlen av et mål. Men Nærbø fikk siste mål i kampen, og det endte da 22-28 da. Så pulleseier til Nærbø. Men Hercules går da også videre i serien. Ganske oppskriftsmessig, og det ender med seier til Nærbø. Ja, jeg er veldig fornøyd med gruppeseieren. Jeg synes det var en kamp der det svingte litt fram. Vi startet dårlig, mens vi leder med 6-2. Så tar det en timeout, så tar dere igjen. Så det svingte litt fram og tilbake. Men så klarte vi heldigvis å rykke ifra i slutt. Disse puljekampene her, hvilke svar har de gitt da, med tanke på det som kommer etter hvert nå? Det har gitt svar på at det er ganske tøffe lag, det var jevnt. Og at det er ikke bare å kruse gjennom Lerøy-serien. Hvor mye hadde det betydd å kunne hevde seg helt i toppen i sluttspillet? Ja, det hadde betydd ganske mye. Så da har vi i hvert fall et stempel på at vi hadde vært et av de beste lagene. Vi ikke bare tror. Men dere har et greit lag, og ting ligger til rette for dere. Ja, det vil jeg godt si, men at jeg vil ikke uttale meg som største favoritten enda. Nærbø og Hercules får med seg Ski, Randaberg, Bekkelaget, Konnerud, Nøtterø, Sverresborg, Sanne, Fyllingen, Florø, Elverum, Sandefjord, Viking, Haslum og Bodø i seriespillet. Det ligger an til en spennende serie. Det var det vi hadde å by på i denne omgang. Takk for nå. Programmet presenteres av Scandic og Norsk Tipping.